Jeg hører at noen har problemer med den parkeringsøvingen. Det skjedde noe veldig rart med den filen. Når vi gikk gjennom det her sist, så hadde vi en komplett fil som er seiva. Så når jeg skulle gå inn i dag og se på den filen, så var det en fil uten kode. Null kode. Men så hadde heldigvis Lars lastet ned en versjon. Den var nesten komplett, men ikke helt komplett. Så hva som skjedde her er helt utrolig. Men nå ligger det i hvert fall en versjon der da, som er nesten komplett. Det manglet det at det var beskjed om at det var ledig. Og det manglet kode her for å lage den der regnummer og telefon. Skal vi se. Jeg er ganske sikker på at vi gjorde den ferdig sist. Gjorde vi det? Med alt sammen, ja, for vi har jo laget det, det ligger jo i filer og sånne ting. Så jeg tenkte å si litt om denne her nå. Hva heter den? Den heter tekstregnummer, teksttelefonnummer. Så jeg bare fikser den her nå, og så skal vi si litt om den. Sikkert derfor ligger en full versjon, men hva som har skjedd, det er meg uforklarlig, fordi at altså, programkodet råtner ikke. Det kunne selvfølgelig hente at når jeg skulle lage etter vi var ferdige, at det gikk, lagringen ikke gikk bra. Det er lite trolig, men i og med at Lars har klart å laste ned en skikkelig versjon innimellom, så er jo det veldig rart da. Så lå det en sånn form 2 her. Ok, her skal vi lage en bestilling, og da er det bare din string SQL, string, din standardset. Han fikk også beskjed i denne versjonen her, at rekordset ikke var, visste hva det var. Det var også rart. Insert into bestilling. Så må vi se på bestillingen, heter den. Og det er fra til regnummer og telefonnummer. Det er kjedelig å måtte definere den her på nytt igjen da. Ja. Så må vi se på hva disse datoene heter. Fra dato, til dato, tekstregnummer, teksttelefonnummer. Det skal vi få til. Men det heter bare fra dato, jeg husker. Apostrofer på begge sider av datoer, til dato, apostrofer B fordi dato her fordi at regnummer er bare en avslutning. Sånn. Debug, compile. Ja. Og nå saver jeg, men det er aldri opplevd at sånne ting kan skje, men ja, ok. Vi forsøker en dato her.
12. i 10. 13. Nei, kanskje vi skal bestille frem i tid. Ja, ja. 20. 22. i 10. 13. Er det ledig? Det er ledig. Regnummer UR123. Telefon. Lagerbestilling. Bestillinger heter han vel. Så glemmer han den. Den er for mye. Save. Fra. Skal vi bare se hva han heter nå. Skal vi se. Vi bare stopper. Nei, vet du, nå er det sikkert fortsatt kode. Stoppet ikke den? Den må stoppes, ellers får ikke du tilgang til... Fra dato til dato. Å ja, men hva heter de bestillinger? Ja, det er sånn fra dato til dato, regnummer, telefonnummer. Da vet du, begynner vi å... Fra... Ja, det var det han sa. Han sa jo at fra var til dato. Yes, da kan det hende det går bedre. Save for sikkerhets skyld. Så min idé nå er å få det her til virke, og så skal vi se hva vi skal omgjøre det her til totalbestillingssystem. Yes. Det var den. Ok. Hva er forskjell på det her og på øvingen? Det at her har vi bare en, altså en forskjell i parkeringsplasser. Men det er ingen forskjell på en parkeringsplass og et hotellrom, i prinsippet. Så vi kan skrive rom der, og så skriver vi navn på kunden her, og telefonnummer, og så har vi identisk program. Men det er en forskjell til. På hotellet har vi flere typer rom. Ok, her har vi bare ett type rom, så hvis jeg skulle omgjøre det her til et hotellbestillingssystem for en type rom, så ville jeg skrive rom der, og så ville jeg tatt vekk regnummer og skrive navn, og så ville jeg beholdt samme koden bakom. At det står noe sånn parkeringsplass inne i koden, i vi blaffen i. For det ser vi ikke brukere. Så har vi et hotellbestillingssystem. Men hva skal vi takle etter med forskjellige rom? Vi har altså, hva var det vi hadde, økonomi. Og så hadde vi standard, for eksempel. Og deluxe. Så vi legger det inn i en tabell. Så ser vi hvor mange rom vi hadde. Vi har 50 her. Vi har, nei, det var kanskje 30 her, og så har vi 50 her, og så har vi 10 her. Akkurat som vi her hadde lagret hvor mange parkeringsplasser vi har. Ok, så må vi legge inn en liten boks her. Velg romtype. Det kan vi gjøre med en gang. Og det vil da være en komboboks. Så vi, ja, før jeg gjør noe så saver jeg den. Ikke bruk hele dagen nå, kom an. Bare sånn at vi har den her. Og så tar jeg den, og så lager jeg hotell. Jeg skal ikke gjøre hele øvingen, men jeg skal komme et godt stykke på vei. Parkeringsplass. Den må vi rename til rom. Og der skal vi ha romtype antall plasser.
Ja. Et eller annet, vårt hotell. Greit. Så bestill plass. Den definerer må da, det var bare der vi sa hvor mange plasser vi hadde, så her må vi ha en funksjon der de oppgir romtype. Men nå skal vi inn i bestill plass. Vi tar en design view på den. Og her skal vi legge inn en komboboks. Og hvor har vi komboboksen her? Vi har de der. From a table, ja. Fra rom skal vi ha. Vi skal ha romtype, det er nok. Next. Vi sorterer på romtype. Next. Det ser greit ut. Nei. Finish. Vi kan lage litt bedre navn på den. Ok. Hva har vi nå? Jo, nå har vi et hotellbestillingssystem. Der du kan bestille på et rom. Så nå har vi gjort store deler av øving 6. Vi må selvfølgelig endre koden. Sant? Og det kan vi gjøre nå. Design view. Ledig blir litt annerledes enn før. Hva gjorde vi her? Jo, vi sjekket om legge inn dato, at datoen var gitt. Vi bør kanskje sjekke om den if is null cmb-rom, var ikke det vi kalte den? Den, en feilmelding. Og her gjør vi det som denne her ESS ikke gjorde. Når vi finner feil, så hopper vi ut. Okay, så vi forventer at det blir gitt en romtype. Jeg håper jeg kalte den CMB-rom da. CMB-rom. Yes. Ja, vi så at den lille bokstaven endret sitt til stor bokstav, så jeg hadde egentlig ikke tenkt å sette. Det er fordelen med å bruke stor bokstav enn i navn. Hvis du skriver det inn med små, og det blir rettet til en stor, så vet du at han har funnet det variabelbegrepet. Veldig ekkelt. Legg inn dager. Ja, det er ikke noen endring på her i forhold til parkering. Form bestillinger ved romtype er lik. Sånn, valgte ut den romtypen. Nå må vi sjekke i bestillinger at vi har romtype. Ja. Så la oss... Den skal egentlig hette navn nå da. Skal vi se bestillinger. Design view. Jeg har lyst til å legge inn romtype der, fordi at det andre er bare til. Romtype er en tekst. Yes. Hvis vi nå åpner bestillingen på nytt igjen, så har vi fått noen navn her som er litt håpelige. Med romtype kan vi si økonomi. Bare legger inn noen data her, sant? For siden vi har omgjort det her fra parkering til... Nå har vi selvfølgelig så mange rom her at vi har sikkert god plass uansett. Men ikke det farligste. Sånn! Da har jeg bare fikset datatabell, sant? Og her skal det stå noen navn i stedet for Kai og Per og Kari og sånne ting. Men det er ikke så farlig. Da har vi egentlig, skal vi se hva det er noe mer i den koden vi må endre.
får omgjøre det her for at... Så nå velger vi en romtype. Tekst antall plasser. Det var en variabel vi hadde i skjemaet før. Der. Den trenger ikke vi nå. Delete. Det jeg kan gjøre er at jeg kan hente frem antall plasser når jeg vet romtypen, for det ligger jo her. Samtidig skal jeg gjøre de her litt mindre, så vi kan... Nei, ja. Seks. Det hadde vært lite hotell da. Da får vi kanskje sjekke den situasjonen at det er fullt. Hva gjør vi her? Vel, en mulighet er, når jeg er i koden her, er at jeg har fått et rom, så går jeg inn i databasen min og henter ut hvor mange plasser var det på det rommet. Men det er en annen måte å gjøre det på. Det er litt enklere. I den komboboksen min her, skal vi se hva slags data er det her. Jo, det er romptype, jeg tror jeg skrev feil et eller annet sted. Vi kan legge inn... Den trenger ikke vi. Vi kan legge inn antall plasser her. Så nå, dette er spørringen for komboboksen, som egentlig denne her er laget for meg. Det er litt synd at det heter romptype, det er litt usedelig her, så... la oss se på den en gang til. Vi må lukke denne her. Romtype skriver vi der. Det er i hvert fall litt mer lesbart. Bestill plass. Assign view. Vi går inn i komboboksen på data her. Merk at noen endrer til romtype. Jeg er litt imponert over at når jeg retter feil i variabelnavnet, så retter han bruken av variabelnavnet også. Det er selvfølgelig fullt mulig, men jeg hadde trodd jeg måtte rette her også. Dette er altså komboboksen. Den henter romtype og antall plasser fra tabell. Og tidligere så sa vi at bone column skulle være 1, men nå sier vi at bone column er 2. Og da kan vi kanskje si, ja, det samme, det er ikke så viktig. Så nå er det antall plasser som blir laget her. Og det skal vi se om kan hende det virker nå da. Vi går inn hit. Her hadde vi tekst antall plasser, som nå ikke eksisterer lenger. Men nå skriver vi CMB-rom her i stedet for. Antall plasser vi har i det rommet. Vi kan jo sjekke om det stemmer. Vi kan stoppe der. Save. Ja. Vi må gi noen datoer her. 10.09.13. Ja. Jeg husker ikke de her datoene. 20.09. Det var kanskje datoer har vi bestillinger for i slutten av september. Ok, da vi går litt tilbake i tid, 26.39, slik at vi kommer inn med de andre. Romtype økonomi, ledig. Hvorfor er CMB-rommet lik 6? Jo, for det er antall rom vi har av den typen. Antall plasser stod det, bare det hang igjen fra parkeringsplassen. Og hvorfor fikk jeg 6 der og ikke... Det romtypen jeg valgte, jo fordi at jeg sa bone column er 2, og det andre feltet er antallet. Ned i plass er det her. Da legger vi inn Obama, telefon. Ja, vi endret regnummer til navn. Ja, den heter tekstregnummer fortsatt. Fint, det går fint.
Da har vi laget den, og da har Obama fått rommet sitt på vårt fine hotell. Det ligger an, men vi glemte å legge romtypen. Og det er Deluxe han valgte, ja, sannsynligvis. Så vi må huske å legge inn, det var økonomi, shit, men vi må huske å legge inn romtypen. Hvor var det? Det her var det. Insert en fradata tillåt navn. Romtype hadde vi. Ja. Her har vi et lite problem da. For vi har ikke romtypen. Nei, for den drop-down-verdien, den der komboboksen returnerer bare antallet. Så her har jeg lurt meg selv. Sånn. Men da må vi fikse det på en annen måte her da. Vi må... For selvfølgelig må vi lage romtype. Så vi må nok si sånn, data, bone column 1. Da får jeg navnet der. Og så må jeg... finner frem her lager vi en funksjon, den tar inn romtypen og skal returnere antall rom, og den må ha en sånn string og en standardset, for nå skal vi hente det frem fra tabellen. Vi trenger nok ikke den. String SQL, da er select, jeg tror det heter antall plasser, gjorde ikke det? From romtype, tror jeg. Med se hva det heter det. Et rom og romtype. Ok, da skal jeg gjøre det rett. From rom med romtype er lik, og siden en string så har vi det der tegnet der på, og cmb rom, og så avslutter vi den. Set, standard set. Litt mye arbeid her, men... Og så har vi sjekket at alt er i orden. Så vi sier finn antall rom er lik. Vi har sjekket at det var et fornuftig verdi vi har fått der. Det er da standard set. Jeg gidder ikke til noe bid her. Sin antall plasser. Og så kan vi ta standardset.close. Hva? Finn antall rom, er det en funksjon? Finn antall rom, det er funksjonen. Ja, riktig. Og den får en verdi her, som er antall plasser. Fra standardset. Vi kan debugge. Hva sa du? Nei, jeg sa akkurat det du gjorde. Åja, flott. Ja. Bra. Greit. Da skal det her virke. Romtype... Nei, uff, 6. Ikke så enkelt. Bone column 1. Fikk han med seg den? Den trenger ikke vi lenger. Column count 1. Ja, han hang igjen fra i sted, selvfølgelig. Ok, her har vi en som kommer 27. i 9. 13. Det er litt fiks at du får opp en kalender her. Det synes jeg var imponerende.
Ja, vi ga ikke inn denne der skammelig CMB-rom. Og siden alt er stringer her. Da vet du. Kjør om igjen den. På ny verdi. Den er bra. Da skal Nils ha fått en bestilling her. Med romtype og alt sammen. Ok, hva har vi gjort nå? Nå har vi tatt vårt parkeringsbestillingssystem og omgjort til et hotellbestillingssystem der hotellet kan legge inn så mange romtyper de vil. Ikke begrenset til de tre her, de kan legge inn suiter og hva som helst. Helt flott for oss, de skal bare oppgi et navn og et antall. Vi takler det. Det vi ikke har gjort er det lille spørsmålet i øvingen. Kom det fullt på deluxe. Hva skal vi da gjøre? En måte å gjøre det på er å overlate til en person i resepsjonen. Nei, dessverre er det fullt på deluxe, men døgnet skal vi se om vi har et ledig standardrom, så endrer han til standard der, trykker der. Det er jo mulig det også, sant? Ja, det har prøvd der også, sånn. Nei, det er fullt. Ja. Ja, men er det et annet rom? Ok, jeg skal sjekke det også. Ja, og så hvis det er tre romtyper, så går det på en måte an. Men hva hvis det var 10 romtyper? Et øyeblikk, vi skal bare sjekke. Nei, dessverre er det fullt. Og så, ja. Så det er fine hvis systemet kunne fortelle om det var ledig. Men problemet er at, ja? Jeg sa på slik at den automatisk sier om det er ledig på, så to andre hvis jeg har gjort det. Men jeg har et lite problem med det at... Når jeg har lagt fotten, så kommer jeg på null for at det ikke leder rom, men da blir det for den datoen, men jeg får ikke det hvis det blir før den datoen, eller etter den datoen som satt inn. Den står i null hele tiden. Åja. Jeg lurer på hvordan jeg skal få noe sånt, det er det jeg flyter med. Det skal vi fikse. Det jeg tenkte, jeg ser at hjelpelærerne har litt problemer med noen av disse kodeeksemplene, så jeg tenkte nå skal jeg gi dere noen kontortid. Kan dere komme og spørre meg hvis dere har problemer med øvingene. Så det blir tillegg til hjelpelærertid. Der hjelpelæren kanskje ikke helt mestrer koden. Men jeg sender dere en mail om det. Så vi kunne jo lagt en knapp sett hvis du får beskjed her, dessverre ikke ledig. Vil du forsøke andre romtyper? Sant? Det kan vi gjøre. Eller vi kan, selv om de velger deluxe, automatisk fortelle for alle romtyper. Eller kanskje en annen måte vi kan gjøre det på. For det, altså, dere står fritt til å velge informasjonell grunn skal løse resepsjonistens problem. Kanskje skal vi allerede der, før vi velger romtype, ta en liten test på hva som er ledig. Og så kan jeg velge romtype, og så får jeg ta en bestilling. Er det mulig å gjøre like at hvis det er fullt på deluxe, så vises ikke den i morgen? Ja, det, altså i den neste, i det vil du selvfølgelig må være riktig. Du får ikke lov å velge deluxe hvis det er fullt på deluxe. Ja. Fordi datoene. Så ene muligheten er at hvis du får nei, ikke ledige, så får du muligheten til å forsøke andre romtyper. Andre muligheten er at vi allerede her sier sjekk ledige. Og det passer jo inn i en dialog, sant? Du ringer til Union i Geiranger og sier du jeg har tenkt å komme nå til helgen. Jeg kommer fredag og drar søndag, et øyeblikk skal sjekke om det er ledige, sier han, så trykker han på sjekk ledige. Og så sier han, ja, dessverre så er økonomirommene var opptatt, men vi har ledige standardrom til det og den prisen. Så kanskje vi skal gjøre det sånn at vi gir mulighet til å velge her først. Så da må vi endre litt på det her. Vi trekker det her litt ned. Vi trekker ledig-knappen opp dit. Og vi må vel på en måte ha en måte å forklare hva som er
ledig. Hva skal vi gjøre det? Hvis det er bare en av de dagene som er opptatt, så vil du få beskjed om at det er opptatt hele tiden, eller? Ja, i praksis, for det er dyrt å skifte rom, sant? Det koster de en del. Så vi glemmer det. Altså, men du kan godt tenke seg at hvis du lagde den første versjonen til hotellet, så vil du komme tilbake akkurat med det. Vi har folk som ønsket å være her en uke, og de vil veldig gjerne ha deluksrom, men det er fullt på den første mandagen når de kommer. Men da kan du si at du kan få deluksrom fra tirsdagen. Så det er jo helt klart en funksjon som er nyttig. Men vi gidder ikke implementere det nå. Vi skal ikke selge det her til noen enda i hvert fall. Den enkleste måten å gjøre det på, det er å bare lage en melding og si hva som er ledig. Så vi vil gjøre det først. Da må vi ta vekk den igjen. Sånn. Dager blir akkurat som før. Og så må vi gå gjennom alle rom her. Sant? Og de rommene ligger i en fil. Så vi må lese den filen. Og nå forsøker jeg å gjøre minimale endringer i forhold til den gamle, sant? Altså, det er mange måter å løse det på, men et av mine behov er hvordan kan jeg fikse dette her jeg ønsker her på enklest mulig måte. Så vi sier select romtype romtype antall rom from rom. Ja. Og så kan jeg ikke bruke standardset, for det har jeg allerede brukt opp. Så jeg sier set romset lik current db.openrecordset string sql. Og så må jeg si, og så kan jeg ikke ha to sånne vid-settinger inni hverandre. Så da må jeg bruke romsett hele veien. Så lenge vi ikke er på slutten av romsettet vårt, skal alt det som står inni her. Kom igjen. Ja, vi gjør sånn. Ok, innrykk. Og husk at dette med innrykk er viktig. Kode uten innrykk er uleselig. Altså skal du rykke inn slik at du ser at den du-valgsetningen går herfra til hit, og her mangler det en loop. Og så må vi ha en romset.movenext. Så må vi kanskje deklarere denne romsettet. Ja, så hva gjør jeg? Jeg gjør det som er inni her. Tre ganger hvis jeg har tre typer rom. Det er mulig å høyst sannsynlig kunne gjort i ett gjennomløp. Og sjekket alle romtyper samtidig. Men nå har jeg, min motivasjon er å få det forrige versjonen nærmest mulig den versjonen her. Uten å gjøre store endringer. Ok. Select stjerne for en bestilling ved romtype lik. Nei. Det er der vi har romtypen. Den henter vi fra filen. Først økonomi, så standard, så deluxe. Antall dager, det er akkurat som før. Intervall er akkurat som før. CB-rom eksisterer ikke. Men vi har romset
dot antall plasser, hva heter det? Jeg tror forresten jeg glemte å kalle den funksjonen i sted. Den meldingen skal ikke vi gi, for da må vi gi den fire ganger for han stakker den på i resepsjonen. Derfor skriver vi heller en string her, kan vi kalle den tekst. Er lik tekst, for det kan hende vi skal gjøre det flere ganger. Og fylt på, kanskje vi tar romtypen først. Den har vi her, romsett, romtype. Og så lager vi en finere setning, blank er fylt på de dagene. Ikke exit sub, nei, exit. Vi skal gå ut av den loopen her. Nei, vi skal helt ut av loopen exit du. Vi skal helt ut av den vi når vi er ferdige. Lukka settet, ta neste opp og gjør det på nytt igjen. Det er litt tungvint, men herregud, altså, det her bruker vi bruker 4 mikrosekunder mer enn vi vil bruke om vi har gjort alt i et gjennomløp. Så jeg bare tar det gamle som gjorde det i one go, og gjør det nå 4 ganger, altså 3 ganger, en for hver romtype. Og så må vi sette denne tekstmeldingen til blank i begynnelsen. Og så må vi deklarere den. Og så. Når vi er ferdige her, så har vi bygd opp en tekst. Og if den er forskjellig fra blank, vi satt den til blank til å begynne med, den skriver ut meldingen. Hvis ikke, så skriver vi ledig plass på alle romtyper. For det betyr at vi aldri har kommet i den full situasjonen. Yes, debug, compile parkering, det har vi bevis på at vi har tatt et annet program. Skal vi se om det virker da, ikke at vi må gjøre noe mer her nede etterpå. Da har vi en feil, skal vi se. Det er jeg som sikkert ikke har kalt det her rett. Romtype antall plasser heter det. Antall plasser heter det, ja. Merk at den feilmeldingen fikk er ganske kryptisk. Det er egentlig det feilmeldingen betyr, det er en eller annen feil i den SQL-setningen din, men du må selv finne ut hva som er feil det. Det er det han egentlig sier til deg. Nå må jeg gå opp igjen, legg inn den. Finner ikke rom. Romtype heter den, ja. Greit, vi går videre nedover her da. Nå er jeg litt pessimistisk, så tar jeg inn. Ja. Deluxe er fullt på 28.9.2013. Ellers er det altså ledig. Enn det han sier til deg. Så med den funksjonen her, så kan du fortelle kunden når det er ledig, når det er opptatt. Hvis vi endrer disse datoene våre til noe vi vet at det er ledig plass, ledig plass på alle romtyper. Så nå har vi på en måte løst problemet.
Nå kan jeg forsøke å fikse på det her og legge på det andre. Det eneste problemet som dere skal få lov å løse i øvingen selv, det er at nå, hvis vi nå skal ha romtype her, og så få bestilling, så kan du fortsatt bestille deluxe, selv om det var fullt på deluxe på de datoene. Det kan dere gjøre selv i denne øvingen. Hvordan skal man løse det? Det enkle er jo kort og godt. Og i den romtabellen vår, der du har romtype antall plasser, så er det ett felt tilt, så sier om det er fullt. En boolean, så sier man den fullt. Og når du finner ut, inni programmet her, når vi i programmet finner ut her, at det er fullt på den romtypen vi er på, så tar vi en update, og så setter vi den variabelen, en edit, sett variabelen til true, det er fullt, og så tar du en update på det. Og så sier du i komboboksen, og siden vi ikke har gjort det her før, skal jeg hjelpe dere med det også, så her, og hva slags romtype? Jo, det er den. Så det du gjør her, du bare setter den variabelen til tru at det er fullt. Hvis det ikke er fullt, så må du huske å sette variabelen til false. Eventuelt må du initialisere alt til false i starten. Det er ditt valg. Går vi inn i en tabell, vi tar det her, rom, design, det skal da være en yes no variabel. Og så i komboboksen var her, så lager vi en litt mer avansert spørring. Kriteriene for å vise den er at det ikke er fullt. Skal vi se om dette virker? Nå har jeg ikke laget hele koden, jeg vil ikke lage hele koden, for den skal dere gjøre. Men jeg skal legge ut den koden her, men la oss inn på rom og si at det nå er fullt på deluxe. Så vi går inn her. Så får du bare to valg. Den verdien står dessverre igjen fra i sted. Hvorfor det? Jo, for det er fullt på deluxe. Kriteriet for å vise de alternativene her, det er at fullt er false. Så det er det eneste dere trenger å gjøre for å få det her til å bli øving 6. Og da har vi egentlig fått et rimelig godt system. Du er på hotellet, du spør når kommer du, når drar du, får du resepsjonisten beskjed om hva han står i. Og så sier han at det er fullt på den ene dagen på deluxe. Eller sier at det er fullt på deluxe, men du kan få økonomi og standard. Og da får han ikke lov å legge inn bestillingen på den dagen. Men selvfølgelig kan han dele opp bestillingen, som du er inne på. Han kan dele opp bestillingen i to. Du kan si, ok, du får et standardrom den dagen, får du deluxe om resten. Eller omvendt. Det vi har gjort nå, vi startet med et bestillingssystem for parkeringsplasser. Men så forstod vi at å bestille noe ut fra en viss kapasitet, det er det egentlig det samme om det er parkeringsplasser eller om det er hotellrom. Du kan selvfølgelig si, nei, men det er en viss forskjell, fordi at noen hotellrom har utsikt, og noen er i tredje etasje, noen er i første etasje. Og noen hvor parkeringsplassen er ikke så veldig viktig. Du skal ikke bo der, du skal bare sette bilen der. Men på hotell, det er veldig sjeldent du får lov å bestille et rom. Du bestiller en romtype. Når du så kommer i resepsjonen, da er datasystemet, rett før du kommer, tilordnet et eget rom.
eller stille noen i rommet der. Og grunnen til at du ikke får lov å bestille rom, det er jo selvfølgelig at hvis jeg sier, du, jeg skal bestille rommet, jeg vil bo på rom nummer 123. Da blir rom nummer 123 opptatt fra den dagen til den dagen. Når jeg sier et hotell er helt fullt, eller ganske fullt, det blir veldig vanskelig. Det kommer en kunde som skal være en hel uke. Det kan ikke være en hel uke på rom nummer 123, for det er opptatt. Men det kunne hende at vi hadde fått plass til meg den ene dagen jeg skal være der, på et annet rom et annet sted innimellom. Så det å tilåne et rom, det gjør du for stort problem med ressursene. Det samme med parkeringsplassen, vi diskuterte det der også. Hvis jeg skal ha en spesiell parkeringsplass, så har de veldig lyst til å selge til den kunden som skal være der tre dager, men det er inni den dagen jeg skal ha den, så jeg får ikke selge den parkeringsplassen. Nå hadde jeg kunnet flytte meg til en annen parkeringsplass, kunne vært ledig i det. Så derfor så er det akkurat sånn det egentlig fungerer i prinsippet. Du bestiller en romtype, og som du kommer dit, så får du rommet. Er det her greit? Forstår dere litt? Det er en måte å forstå det her på. Jeg hørte eksempel noen sa at de forstod ikke den. Det er ikke noe med hotellet, men det har med det vi gjorde før forrige gang. Det har med den funksjonen her. Hva betyr i-intervall? Noen som lurte på den. Nå er ikke kommentert her, men vi får en fra til dato, det er kundens, disse, hva er det vi kaller den med? I intervall, det er fra dato til dato, det var de dato som vi har en bestilling på. Det var den dagen kunden ønsker plass, for det har vi omgjort fra intervall til en dag. Kunden ønsker plass på denne dagen, vi har en bestilling fra til fra før. Og så lurer vi på, er denne dagen inne i det intervallet der? Men den beste måten å forstå det her på å gjøre sånn. Dag 27.10. Det er den dagen jeg har lyst til å bestille et hotellrom. Det kan hende jeg skal 28.29, men jeg skal i hvert fall 27. Fra 26.9. til 50.10. Det er en bestilling som ligger i systemet vårt. Hvis her har det altså 27.10, og her er det 26.9 og 50.10. Denne bestillingen ligger utenfor den dagen jeg har lyst til å ha plass. Den ligger ikke inne i intervallet. Denne bestillingen er uinteressant. La oss si at jeg ønsker å bestille til neste påske. Og det ligger masse bestillinger i stedet, men det er ingen i nærheten av påske neste år. Da vil i intervallet returnere false for alle verdiene. Det er utenfor området, kan du si. Den er ikke interessant for meg. Hvis det hadde vært inni, så er det interessant, for hvis det var nok av sånne bestillinger inni den perioden jeg skulle være der, så kan det hende at det er fullt. Så med å debugge her, ok, i intervall, den er forholds utgangspunktet, dag 27.10, det er større enn 26.9, ja det er det, men er 27.10 mindre enn 50.10? Nei. Så her skal i-intervall bli false. Denne bestillingen ligger utenom. Ok, vi trykker F5, kommer tilbake hit. 28.10, det er neste dag vi forsøker oss på. 26.9, 50.10 utenfor. Det ikke er interessant før vi får en dato som ligger i nærheten av 27.10. Men i vårt system nå tror jeg alle datoene var utenfor. Så i-intervall vil alltid returnere false. Det er ingen bestillinger som er inne i det området. Så med å kjøre denne her, så folk kan se hva som skjer. Vi kan jo nå legge en bestilling midt inne i et sånt intervall som er hva skjer da?
Jo, dag er 27.9. En bestilling ligger fra 26.9. til 5.10. Den er aktuell for oss. Så her har, altså, tenk dere alle bestillingene i systemet som ligger her fra til. Og så skal vi ønske, hvordan ser det ut på den dagen her? Da er denne aktuell, og denne aktuell, men ikke denne. Det er det vi gjør her. Vi sjekker bare om det ligger inne i det intervallet. Men her er dag. 27.9. er det større enn 26.? Yes. Er 27.9. mindre enn 50.? Ja. Så her er i intervall tru. Når vi går lenger ned, så betyr det at da går vi inn her, finner ut at på denne dagen har vi allerede en bestilling, og hvis antall bestillinger, en hittil, er større enn antall plasser, 6, ja, da er det fullt. Eller hvis det er like antall plasser. Så jeg mener at det som er et problem, første problem vi har, det er å strukturere oppgaven. Og det vi skal lære i kurset er sant. Det neste problemet vi skal ha er å programmere den. Men det å forstå, da kan vi enten høre på det jeg sier, kan enten kjøre videoen, eller dere kan kjøre den debuggingsmodus. Og det er mye å lære på det, sant? Ta for eksempel nå, hva er den verdien der? Jo, den er 1. Hva antall plasser? 6. Er 1 større enn lik 6? Nei. Skal vi inn hit? Nei. Det gjør det med trykket F8. Ja, nå trykte jeg F. Ja, men fortsatt tar vi. Da hoppet vi over, sant? Akkurat det vi ville. Så det går an å forstå syntaksen. Stå hva som er. Gå på hver setning, tenke på hvor ender vi neste gang. For eksempel her, ferdig med den, da skal vi til der neste gang. Det er min påstand. Det stemmer. Der, next i. Hvor skal vi neste gang? Jo, vi skal helt opp dit. Det skal vi uansett opp. Men ikke sikkert vi skal inn hit. Men i er lik. Nå lik. 2, og antall dager er 2. Så vi skal inn hit. Og så får vi i intervall. Går vi inn der. Den er tru. Og da skal vi inn hit, på denne setningen her. Telle opp antall dager. Det var 0 fra før, pluss 1. Da skal den bli 1. Stemmer. Er 1 større enn 6? Nei. Så vi skal bort hit. Neste setning er den. Den. Så nå er i-bit 2, og vi skal gå til 2. Så da blir neste setning den. Vi går ikke opp igjen hit. Move next, og så videre. For å finne ut hva som skjer der, så må dere kanskje ha et vindu av fil ved siden av, så dere kan se hva som skjer i fil. Så det her med å kjøre debuggingsmodus, det gir på en måte alt. Nå skal jeg save det her på fornuftig, så nå håper jeg det her ligger på fil. Jeg skal legge ut link til det her etterpå. Der ligger både hotell og parkering, så jeg kan lage en... Her må man klikke seg frem inn i evigheten. Og så flytter vi parkering til hotell. Og så skal jeg legge ut en link til den. Så skal jeg gjøre noe jævla... Ja, det kan jeg gjøre etterpå. Så da skal vi ta pause til halv, så skal vi se litt på dette her inntastingsprogrammet.
ta en backup, for jeg oppdaget en fil var ødelagt, men skal se på den i dag da. Ja, du ser meg borte. Det er rart, det skal ikke skje. Du vet den mont-funksjonen som vi brukte på Wing 5, tror jeg? Så fikk du variabelen 1-12 ut av en dato? Mont. Ja, mont, ja. Ja. Finns det tilsvarende for day og ja, year? Ja, da. Ja, det gjør det. Day, year, alt. Ja. Hall, så tar vi den der. Vi må nok holde på med litt i dag, og så litt neste gang. Men sånn som en dager, når du skal gå gjennom forskjellige rommene, da ja. Er det en dager i forskjell bare vekse og vekse, eller? Kanskje bare nullstille en mellom kvart og romtype. Det var et veldig godt spørsmål. Ja, vi kan slå av før vi begynner å si noe som vi ikke skal si, men du har helt rett at denne holder ikke den der.